Dene audio a renoversetelse a doctor Javier Palacios Telorio, Roe Pastor Forquejilá, Sambling, Janabe Shalom, Gozo y Paz y Tehuacán, Puebla, México. Den Mesianske Kijilá, Glede Ofred. Vi inviter el Daifra Ale Kadoshim, Brother, Har, Ogoim Pobor Netsiden, www.gozoypaz.mx. Dar cuando fine forsele emner, audio, video o escrifle, texte. Du kan laste ned, kopiere den og rette de. Vi forhandler ikke med Elohim ure. Tema for i dag oppdage sannheten. Du kommer til oppdage sannheten i dag, etter stor sannheten. Vi skal begynne med et spørsmål. Hva den riktige navn for Israels frelser og verdens frelser? Hans navn Yahshua. Det skrives med bokstav Shin fra menorah, disse stakke. Shua betyr frelse, og hvis vi sier Yahshua, betyr at Yahweh vår frelse. Husk, det bare en Elohim. Shma Israel Adonai Eloheinu Adonai Echa. Hør Israel Adonai et, en Elohim. Ure Halel betyr lov prisni på hebraisk, og forkortelse for navn Yahshua. Yahweh Halleluja, da nevner du og jeg to hebraiske ur, Halleluja. Da sier vi opphøyet Yahweh, Yahshua. Vi sier ikke Alleluja for Jehova og for Jesus, for det ikke riktig navn. Den riktige navn for Yahshua Hamasia hebraisk. Vi har snakket med flere kristne, og vi glad i de, men vi har sagt til dem at det riktige navn Yahshua. Men de svarte nei. Hans navn Jesus. De sa til meg, snakk til meg på spansk. Fordi vi i Mexico og her snakker vi spansk, ikke snakk til meg på hebraisk. Men nå, hans navn ikke Jesus, hans navn Yahshua. For eksempel, hvis en person kommer til å si at hans navn Jesus, og at du må si det på spansk, da kan du si tilbake, svar meg, vær så snill. Hva heter den tidligere USA-statsminister? Sannsynligvis kommer han til å svare Josh Bush. Vel, da kan du si tilbake, nei, snakk til meg på spansk, hvorfor snakker du til meg på engelsk? Hvis en person strenger seg så mye for å si et navn på engelsk, russisk, kinesisk og så videre, hvorfor ikke strenger seg eller gjøre sitt beste for å uttale den ekte Israels frelse og verdens frelse? Og hans navn Yahshua, og ingen kan forandre på det. Evigvarende Yahshua sa, i mitt navn skal dere kaste ut demoner. Derfor det bare i hans navn Yahshua Hamasia. Vi har den erfaringen, pris og ære til Yahweh. Når vi gjør demoniske befrielse og uttaler den ekte navn, demonene roper og går ut i panikk, for de tåler ikke navn Yahshua. Når folk roper eller sier kom ut i Jesu navn, det kommer ikke til å skje ingenting. Og det kan ta dager eller uker, for hans navn Yahshua. Demonene tåler ikke den hellige navn, Kadosh, Yahshua. Nå, frelseren kommer fra tro, men det tro den hebraiske ord, emunah, som betyr tro, betro og lydighet. Tre ting. Demonene tror og skjelver. Man må tro og betro på han. Man kan ikke være frelst, bare frelst selv, om man sier at han hans Herre. Man kan ikke ha Yahshua bare som frelser. Vi har snakket om det i de bibelske kodene, som du kan finne den samme nettside. Mange vil bare ha Yahshua som frelser, men ikke som Herre. I Paulus Saul brev til Romerne, kapitel 10, vers 9, står: For hvis du med din munn bekjenner at Yahshua Herre, Adon, og i ditt hjerte tror at Yahweh har oppreist ham fra de døde, da skal du bli frelst. Yahshua må være Herre først, og deretter frelse. I brevet til Hebreerne, kapittel 5, vers 9, står: Da han nådd fullendelse, ble han opphav til evig frelse for alle den som avlyder ham, Yahshua Hamasia. Kristne samlinger leser ikke disse versene, for de vil ikke være lydige til Yahshua. Hele verden vil ikke avlyde han og holde hans bud.
inkluder kristendom. Du må gå ut fra Misraim, Egypt og Roma og tro på Israels Elohim, verdens frelser. Nå, hvordan kan vi bevise at en person elsker Yahshua HaMashiach? I Johannes kapitel 14, vers 15 står: «Dersom dere elsker meg, holder dere mine bud.» Og en av hans bud er sabbaten, og kristne har endret dagen til søndag, og de tror at de har det rett. Det er den syvende dagen, fordi Elohim skapte himmelen og jord i seks dager, og den syvende dagen hvilte han i sabbaten. Nå, hva er riktig tilbedelsesdag? Den sier Elohim selv. I 2. Mosebok, kapittel 7, vers 8, Shemot står: «Husk sabbaten, for Yahweh din Elohim, da skal du ikke gjøre noen arbeid, varken slaven eller slavekvinnen din, varken buskapen din eller innflyttere som bor i byene dine. For på seks dager laget Herren himmel og jord, havet og alt som svømmer i den. Men den sjuende dagen hvilte han. Derfor velsignet Yahweh sabbatsdagen og helliget den. Den dagen er kadosh, hellig, og ingen kan forandre det.» Mange sier at apostlene var samlet den første dagen i uken. Derfor er den dagen i Det nye testamentet, men Ordet testamentet har blitt tolket feil, ifølge Bibelen, Tanakh. Apostlene, gjerninger, kapittel 20. Der Talmidin og Saliahim var samlet den første dagen, men vi skal se på det med hebraiske øyne. Apostlene, gjerninger, kapittel 20, vers 7. Den første dagen i uken var vi samlet for å bryte brødet. Saul, ikke Paulus, er den riktige navn. Saul talte til dem, og han holdt på helt til midnatt, siden han skulle reise neste dag. Da sier de kristne: «Se, det er den første dagen i uken.» Og de sier til oss som messianske: «Dere har ikke rett.» Nei, jeg må si at det er kristendommen som ikke har rett. For vår evigvarende far foregår sabbaten fra kvelden til kvelden, ikke ifølge gregoriansk kalender eller romatiden, fra tolv til tolv. Yahweh måler ikke tiden. Han følger sitt ord. Sabbaten begynner når solen har gått ned, klokken 16 fra fredag til klokken 16 lørdag. Du kan finne den riktige rekkefølge. Sidur a Moadin, høytider, inkluder sabbaten, som er den første høytiden. I 3. Mosebok, kapittel 23, der kan du finne alt som vi gjør i sabbaten. Vi blir samlet fra fredag til lørdag i forskjellige samlinger i Torah og den nye pakten, Brit Hadashah. Hvordan kan vi bevise det? Apostelen, gjerninger, kapittel 20, vers 7, sier: «Den første dagen i uken var vi samlet for å bryte brødet. Saul talte til den, og han holdt på helt til midnatt, siden han skulle reise neste dag, og der var mange lamper.» Men hvorfor var det mange lamper der? For det var natt, den første dagen i uke. Nå skal vi gå over sitt første Mosebok, kapittel 1, vers 4. Bereshit, første Mosebok, kapittel 1, vers 4. Elohim så at lyset var godt, og Elohim skilte lyset fra mørket. Elohim kalte lyset dag, og mørket kalte han natt. Og det ble kveld, og det ble morgen, andre dag. Eksempel, vers 13. Og det ble kveld, og det ble morgen, tredje dag. Der kan du se fra kvelden til kvelden. Nå går vi til 2. Mosebok, kapittel 12, vers 6. Snakker om Pesach, påske. Og det står: «Der skal ta vare på deg til den 14. dagen i denne måneden. Og i skamringen skal hele forsamlingen av Israels menighet slakte det mellom de to kveldene.» I 3. Mosebok, Vayikra 7:3, Yahweh kaller Mose for å si alle ting som han ønsket å si til levitene. «Vi konverterer ikke folk til jødedommen, og sabbaten er ikke en jødisk vane. Det er et bud fra den evigvarende far.» Kapittel 7:3 av 3. Mosebok: «Tal til israelitene, benet Israel, og si til den: Dette er Yahweh høytider, mine fatsate tider.
Da dar skal kalle in til hellige samlinger. Jahwe sier, her er det hans høytider og ikke Israel høytider. Og i vers 3 står, i 6 dager kan det arbeides, men den 7. dagen skal være sabbat. Da, for Juda og Israels hus, selv om det er delt, må vi holde sabbaten. Kristendommen underviser at apostlene underviste ikke Toraen, feil tolket som lov. Tehillim 19, salmenes bok, sier at Tora er søtere enn honning. Derfor Tora er ikke sur. Tora er søt og underbart. I 3. Mosebok, kapittel 23, vers 6, står. Og den 15. dagen i samme måneden er den de usyrende brors høytid for Yahweh, Hamatsa. I 7 dager skal dere spise usyret brød. Den høytiden finner du i Toraen i den gamle pakt. Nå, hva underviste Saul? Han underviste Torah. Vi skal bevise med Tanakh, med Bibelen, at Saul underviste den høytiden til korinterne. Korinterne forgudde mange forskjellige demoner. De hadde mange guder. I første brev til korinterne, kapittel 5, vers 7-8, står, rens ut den gamle sur deg, så dere kan være ny deg. Der er jo usyret brød, for vårt påskelam er slaktet, Moshiach. Så la oss holde høytid, Pesach. Joshua, ikke med gammel sur deg av ondskap og synd, med renhetens og sannheten usyrende brød, Hamatsa. Og si at Saul underviste ikke om den høytiden er løgn. Vi skal feire den høytiden med danse og glede. Det er Satans løgn å si at apostlene underviste ikke om den høytiden, Pesach. I apostlene gjerninger, kapittel 24, vers 14, står. Med en din tilstår jeg. Jeg dyrker fedrenes Yahweh ved å følge veien som han snakker om Abraham, Isak og Jakob. De kaller den sekulære, for jeg tror alt som det er skrevet i loven, Tora og profetene. Hver gang at du ser loven, den tolker Tora, ikke loven. Den versen er veldig viktig, det støtter sannheten som er Yahweh, selv om han ikke trenger støtte. I Matiyahu Matteus, kapittel 5, vers 17 står, tror ikke at jeg har kommet for å oppheve Tora eller profetene. Jeg har ikke kommet for å oppheve, men for å oppfylle. Derfor Yahshua HaMashiach, Adon, Herre og Frelseren, kom ikke for å oppheve Tora eller profetene. Vi kan ikke si at Tora er opphevet, fordi det er Elohim selv som sier det. I kapittel 25, vers 8, står, men Saul forsvarte seg og sa, jeg har ikke forbrutt meg, hverken mot jødens Tora, mot tempelet eller mot keiseren. Her kan du se at Saul følte Toraen trofast. I kapittel 26, vers 22, for det samme bok sier, men til denne dag har Elohim hjulpet meg, så jeg har vitnet for høy og lav, og jeg har ikke sagt annet enn de profetene om Moses sa skulle hende. Her kan du se at det blir nevnt Tora og profetene. Men hva er Tora? Tora er Elohims instruks for sitt folk. I apostlene gjerninger, kapittel 28, vers 18 står, 3 dager senere kalte han sammen de ledende menn blant jødene. Da de var samlet, sa han til den, brødre, Achim, jeg har ikke gjort noen galt mot vårt folk eller mot sikkerne. Fra fredene og likevel kommer jeg som fange fra Jerusalem, hvor jeg ble overgitt til romerne. Her kan du se 4 eksempler i Bibelen, og vi kan bevise at Saul underviste Tora. Når en person ber, og du kan finne emnet i vårt nettside, du må forstå at bare bønnene kan komme opp til Malchut Hashamayim, til Elohims rike. Hvis den person holder Tora, hans ord er ikke for å krangle. Jeg forteller om mine erfaringer. Når en person ikke tar imot eller vil ikke høre navn Yahshua, da stopper jeg å snakke. Fordi den person tar ikke imot navn Yahshua.
Resten kommer den person till att spy det ut, och den kan bara få sin egen förvandelse. I Salomons ur språk, och här ska vi höra vis dina böner kommer upp eller rike till himmelen. Rahamin betyr nåde, och Hesbot betyr nåde, och men an betydning. Som Jasua säger att solen kommer till gue och onde, och regnet kommer till gue och onde, men hans nåde, Rahamin, är bara för sina barn. Benet Israel. Salomons urspråk, kapitel 28, vers 9. Når man vänder öre bort och lukar och vill inte höra på Toran, blir själv bönen hans avskälig. Här kan du se vis man lukar sina öron till Tora. Hans bön blir icke tatt emot. Det finns människor som älskar Jahwe Tora, och det finns människor som icke älskar Jahwe Tora. Alltid kan vara krangling om Tora, men biblike krangle, för i Toran är parler. Och Jasua säger icke, Jasua vill icke att vi ska kaste parlene till grisene. I vers 4 för den samma kapitel 28 står: den som går bort från Toran priser den orättfärdige, den som håller Tora styr mot den. Så den som lär Tora, Jahwe kommer till att spite ut. När en person kommer till Jasu Hamasia, den person slutar att vara en ordinär person. Kojin. På hebraisk, det betyder på hebraisk, och blir till Israel. I Saul brev till Efeserne kapitel 2, vers 11, säger: husk att dere den gång var utan Mosia, utestäng från borgerrätten i Israel, utan del i pakterna och löfte. Pakterna är väldigt viktiga. Vi är ett folk. Det har varit förväxling, och det kan du finna i pakterna, audio eller video för feiltolkning för Toran i vår nettside. I kapitel 2, vers 15 till Efeserne säger: han har upplevt loven med dens bud och förskrifter. Det var förskrifter från rabbinerna, men de har icke nu att göra med Jahwe, Tora. I Saul första brev till Korinterne kapitel 12, vers 2, står: dere vet att dere var hämningar, blev dere viljelöst, revet med till det stumme av gudene. När en person tar emot Jasua som Herre, Adon och frälse, blir han lydig i allt. Och i Johannes kapitel 14, vers 15, Johannan säger: där som dere älskar mig håller dere mina bud. När Jasua Hamasia hade en diskussion för att säga så, i Johannan kapitel 8, vers 31, Jasua sa till Jehudi, till judene som var kommit till tro på han: visst dere blir i mitt ord att dere virkelig mina discipler, talmidin. Där kan du se att man kan tro, men icke och vara lydig. Du må tro och vara lydig. En person som icke förblir Jahwe Tora är icke discipler till Jasua, och icke kan vara frälst. Så enkel är det. I vers 32: där ska dere känna sannheten, och sannheten ska göra dere fri. Vilken sannhet? Tora. Och sannheten ska göra dere fri. Disse versene pasukin har blivit läst väldigt mycket, och det har blivit feiltolket. Har snacket om att vi följer bara han och icke Romas doktriner. Följer efter han. Många har spurt mig om sharing på nätet, vis det är upphävet eller icke. Jag snackar icke om det fysiska om sharing. Mila. I andra Mosebok kapitel 12, vers 48 säger: om inflytaren som bor hos dig vill hålla pesach för Elohim, skall alla män hos han omskäres. Där kan vara med och hålla höjtiden. Han skall vara som en som är född i landet, och för inflytaren som bor hos dere. Fysiska omskäring har icke blivit upphävet. Det är Jahwes tempel för sitt folk, för benet Israel. Omskäring är en pakt som Jahwe gör med Abraham, och det är en evig pakt, och det kan du finna i förskrifterna som det finns i 52 språk. Det är bara en Tora för alla. Det finns icke en Tora för kristna och en Tora för judarna. I fjärde Mosebok kapitel 15, vers 16 säger:
Same tanach o same ret scaliel de fodere o for inflitene son horde til hostere. Saul sir dere ari kemer inflitene dere ar me borgere tablir me mer ansvar forem me borger. I Ezequiel capitel 44 o da Yahweh ar sint han kan bli sint men der helie sina kados i vars 6 till 9 står, du skall se till den trasje Israel hus. Så säger Jagwe, no are nok av den avskälje handlingen deres Israel hus. Dere lut fremene us korne på både hjärte och län. Kome in och var i min heligdom. Slik van helighet dere mitt hus mens bar fram för mig mat, fett och blod. Dere bröt min pakt med allt de avskälje. Dere tog dere icke av tjeneste med mine helgedin, men satte andre til å gjøre tjeneste i helgedomme i stedet for dere. Så sier Elohim, ingen fremmede uomskåret på hjerte og lem får komme inn i min helgedom, ingen av dem fremmede som bor blant israelitene. Her kan du se at folk vil ikke forandre seg, og vil fortsette med sine dårlige handlinger, i min synlighet i løgner, og de sier at de messianske. De ikke messianske, og de kan, det kan du finne i det samme nettside gosoipass.mx. Ben en ekte messiansk truende. Vel, messianisme ikke for feie, bare for modige. Ezekiel kapitel 44, vers 6, sier, du skal si til det trasje, vi må ikke være trasje, nå nok, at det avskjellig, sier Elohim, fordi Juda hus blir omsæret, fordi de elsker den evigvarende Elohim, selv om de ikke kjenner Yahshua, men mange har tatt imot Yahshua som Mosia. Ingen kan annullere Yahwehs pakter. En person som ikke holder bra Torah må være forsiktig. I vers 9 av Ezekiel finns en profeti för den kommande millennium med Yahshua. Det betyder att den fysiska omsäring och hjärtes omsäring kan inte bli fjärnet. För hvis du tillföjer eller fjärner, då blir du förbannad som sirtana. För att uppsummera med allt som vi ser, som föregår idag, att vi lever i ende tider. Bli förälskad i Torah och utfra allt som gäller Roma, för många kommer till att dö utan frälse i den stora trängsel som kommer.